Hei, mitt navn Solveig Øvstebø, og jeg direktør her på Astrup Fearnley-museet og kurator for utstillingen Mellom konstruksjon og sammenbrudd av Leonard Rickhard. Gjennom et langt kunstnerskap så etablerte Leonard Rickhard et karakteristisk formspråk. En visuell signaturstil som har gitt han en helt spesiell plass i nyere norsk kunsthistorie. Siden midten av 1970-tallet malte Rickhard mange av de samme motivene på nytt og på nytt. Kjente motiver som fugleskapet, modellbordet, bjørkeskogen og forlatte brakkebygg opptrer i maleriet gjennom hele karrieren. Denne retrospektive utstillingen tar utgangspunkt i dette sirkulære aspektet ved kunstnerskapet, og belyser hvordan Rickhard stadig venter tilbake til de kjente scenene. Gjennom tematisk orienterte rom så får vi her muligheten til å fordype oss i disse ulike motivene, der malerier fra ulike tiår opptrer side om side.